Jeg liker lukten av bensin i regnet ved nedlagte moteller langs Riksvei 9, der pumpene står som rustne kolonner og minner meg om alt som for lengst er forbi. Hvis Jesus noensinne kommer tilbake, er jeg sikker på at han vil dukke opp her og åpne en stasjon hvor han selger diesel, munnspill, hjemlengsel og arbeidsklær. Men selv om det er selveste Jesus som står der, er det likevel ingen av oss som stopper. Vi kjører bare videre til neste mirakel, som er Early Sunday Morning av Edward Hopper.